En ny video fra kongressstormingen i Washington DC 6. januar ryster USA. Bildene som filmet av The New Yorker viser på nært hold hvordan mobben presser seg inn i kongressbygningen og videre inn på kontorer og inn i kongresssalen. Og så ser man det et litt sånn tragikomisk bilde inne fra kongresssalen hvor man ser liksom at disse veldig mange går inn i papirer, prøver å hakke seg inn på PC-er. Ser det her, de tar bilder av stavpapirer. Ja, ikke sant? Så de opptatt av disse tingene, og så ser man, hvis man løfter blikket litt, så ser man at oppe på galleriet så står han, Jacob Chansley, sjamanen, og poserer for fotografene. Så det var, det er liksom hans jobb. Thank you.